vil du? Men da kan du ta midten da. Velkommen til Litteraturhuset. Mitt navn Ulf Sverdrup, direktør på NUPI. Vi står som arrangør for dette arrangementet, sammen med Utenriksdepartementet. Opplyser om at arrangementet streames på YouTube, og vi ligger på vår NUPIs YouTube-kanal. Det trangt her I dag. Det ikke planlagt noe brannøvelse, men hvis noe skulle skje, så må dere følge instruksjoner og så følge de skiltingene for å evakuere rommet. Tema for dagen at utenriksminister Søreide varslet I sin utenrikspolitiske redegjørelse I vinter at hun ville lage en stortingsmelding om Norges rolle I det multilaterale systemet. Dette arbeidet nå I gang, og I dag får vi høre mer fra utenriksministeren om hvorfor man skal ha en melding, og hva som målet med meldingen, og hvilken type prosess det legges opp til. Og vi diskuterer det med stortingsrepresentant Espen Barth Eide, som også tidligere forsvarsminister og tidligere utenriksminister. I tillegg kan man si, en viktig stemme I debatten om norsk utenrikspolitikk, også tidligere forsker ved NUPI. Min oppgave å være ordstyrer mot slutten av debatten, som vi tenkt kommer til å vare I en times tid, vil vi åpne for innspill fra salen. Planen at vi skal avslutte cirka 1:30. Før jeg setter I gang, la meg komme med to veldig enkle betraktninger. For det første, det åpenbare, som Lars Korvald sa, Norge et ganske lite land. Men samtidig, vi I forandring. Vi ikke så små som alle liker å tro. I folketall vi nummer 118 I verden. Vårt areal nummer 68 I verden. Tar vi med havområdene, så vi kanskje det syvende største havområdet I verden. Norge verdens 28. Største økonomi. Verdens nest største eksportør av sjømat. Verdens nest største eksportør av gass. Og Norge på listen over de 10 viktigste bidragsyterne til FN og multilaterale organisasjoner I absolutte tall. Hvis vi tar per capita, så nesten $400 fra hver av dere betalt inn I systemet hvert år. Svenskene som ligger på andre plass betaler cirka $230 per år. En gjennomsnittlig franskmann, eller kanadier eller amerikaner, ligger rundt 50. Så Norge et veldig lite land, men vi først og fremst veldig eksponert for og avhengig av det internasjonale. For vår sikkerhet så vil mange av oss mene at NATO viktig. For økonomi og politisk samarbeid med Europa så vil EU og EØS være viktig. Internasjonal rett, ikke minst havretten, avgjørende for vår rett til ressurser og vår rett til å utnytte de ressursene. Avtaler om klima, migrasjon, helse, fattigdom avgjørende for å håndtere globale fellesutfordringer. Og som du alle vet, eller burde vite, cirka 17% av statsbudsjettet I fjor kom fra inntekter fra Statens pensjonsfond utland, som investert internasjonalt. Så Norge I forandring, jeg kunne sagt også demografisk. For det andre punktet mitt, den verden vi trodde vi kjente, finnes ikke lenger. Eller den ikke som før. Internasjonale orden I endring, makt og innflytelse flyttes, mer friksjoner I internasjonale systemet. På et nivå Trump en årsak kanskje, men også et symptom. Internasjonale institusjoner sliter med å fatte effektive og legitime beslutninger, og vi ser at internasjonal rett på enkelte områder erstattes av maktbruk og interessesfærelogikk. Og innad I mange land skepsis til internasjonale institusjoner, internasjonalt forpliktende samarbeid. Hele ideen om at gjensidig avhengighet bringer fred og velstand egentlig utsatt og til diskusjon. Vi ser mange steder fremvekst av nasjonalisme, proteksjonisme, ønske om sterkere nasjonal kontroll. Men bildet jo ikke entydig. Mye går også bra I verden. Men jeg vil si som forsker, det å gi mening og prøve å forstå utviklingen vanskelig. Kjempeutfordring I seg selv. I tillegg det veldig vanskelig å vite, vi nå ved en bump in the road, eller står vi foran et strukturelt skille, et skifte? Så for Norge så vil jeg si at dette reiser to grunnleggende spørsmål, eller noen grunnleggende spørsmål. Tre oppgaver som vi må ta fatt I, og kanskje denne meldingen kan hjelpe til å belyse det. Det første, vi må forstå bedre sammenhengen og grenseflaten mellom Norge og det internasjonale. Det altså en kunnskapsside.
Det andre, det det defensive tilnærmingen. I går markerte vi 9-11, og i disse dager markerer vi 10-årsjubileet for finanskrisen. Så vi må tenke hvordan vi best kan ruste oss til å håndtere sårbarheter, og bli bedre til å håndtere risiko. Og det tredje, det jo den offensive siden. Så vi må ha en idé om hvordan Norge i denne situasjonen, med sine knappe ressurser, kan best kan bidra til å påvirke den internasjonale orden, slik at det blir en verden slik vi ønsker. Og det ingen liten oppgave, men utenriksministeren setter det for, seg for til å løse den, så ordet ditt, vær så god. Det må jeg si var litt av en introduksjon. Det veldig hyggelig å se at så mange har kommet, og det tror jeg bærer bud om at det stor interesse for denne problemstillingen. Og det enkleste i verden for en utenriksminister å si at verden omskiftelig, den kompleks, den uforutsigbar, og så konstaterer vi nettopp det. Men det ikke nok, kjære venner. Vi nødt til å finne ut av hvordan Norge skal manøvrere i det landskapet, og hva vi gjør med det. Og når vi nå snakker om internasjonale institusjoner og internasjonalt samarbeid under press, og det at det vanskeligere å skaffe konsensus rundt omkring om det og i det hele tatt samarbeide, så synes jeg det kanskje verdt å merke seg, Espen og jeg snakket litt om, at det kanskje ikke så veldig mange andre land at både Høyre og Arbeiderpartiet, eller da regjeringsparti og opposisjon, tar denne debatten sammen og samtalen sammen. Så vi synes i grunnen det i seg selv da et ganske godt bilde på samarbeid. Hele poenget med dette og starten på dette arbeidet, det å spørre hvilke konsekvenser har det for Norge at verden ser sånn ut, og hva det vi kan gjøre med det. Regjeringen har jo da besluttet å legge frem denne stortingsmeldingen som Ulf nevnte. Og den handler om Norges rolle i det multilaterale systemet. Og jeg kan tenke meg at her inne i salen og et par andre steder så banker hjertene når de hører at det skal legges frem en stortingsmelding. Det ikke så mange andre steder, men jeg tror kan si sånn at Espen og jeg tar det til oss at det å legge frem en stortingsmelding blir sett på som bra. Det kommer også til å bli følt opp med en lang rekke annen aktivitet, som for eksempel rundebords- og ekspertmøter i løpet av denne måneden, og ikke minst det også å fange opp den interessen dette arbeidet har internasjonalt. Både i Tyskland, i Sverige, i Jordan, for å nevne noen steder, så det stor interesse for dette. Så jeg skal da prøve på noen ytterst få minutter i et slags Twitter-format, om du vil. Det jo ikke en arena jeg kjenner spesielt godt. Men prøve å dra gjennom tankegangen bak det arbeidet vi i gang med. Grunnen til at vi gjør det, kan man egentlig si todelt. Det ene at vi må manøvrere i den stadig mer komplekse verden. Det andre at vi må mobilisere støtte for det å samarbeide. Ingen av delene spesielt enkle i dag, men hvis ikke vi mobiliserer for felles verdier, felles interesser og samarbeidsformer, så det ikke så veldig mange andre som gjør det. Vi må gjøre denne jobben selv. Den liberale verdensorden, det forpliktende samarbeidet som bygd på ruinene av to helt ødeleggende verdenskriger, nå under betydelig press. Vi må håndtere og være forberedt på å håndtere større politiske og større verdimessige svingninger også blant våre nære allierte. Og paradokset altså i en tid hvor vi trenger mer forpliktende internasjonalt samarbeid, så opplever vi at det blir mindre av det, og oppslutningen om det blir dårligere. Et eksempel som høyaktuelt. I dag det veldig mange, særlig de som jobber aktivt med menneskerettigheter, som snakker om at man ikke må finne på å åpne konvensjonen igjen for å forbedre dem. I stedet så må vi jobbe knallhardt for å bevare de framskrittene og de rettighetene som oppnådd. Det trodde jeg kanskje ikke vi kom til å oppleve i 2018, men sånn situasjonen. Så vi bruker nesten mer tid på å unngå tilbakeslag enn å drive framskritt. Eller sagt på en annen måte, jobbe mer for det vi har enn det vi burde ha hatt. Målsettingen og målet at stortingsmeldingen skal klargjøre norske interesser i multilateralt samarbeid. Den skal bidra med forslag til hvordan vi best kan bruke ressursene våre inn i samarbeidet, og gi svar på hvordan Norge kan ivareta våre egne interesser og de globale fellesinteressene.
Vi tar jo viktige initiativ allerede. For de av dere som ser rundt dere når lyset etter hvert kommer på, så vil dere se at det lett å plukke ut UD-medarbeiderne, for de har rosa bånd rundt halsen. Det ikke en sånn ny merketeknikk fordi at vi har fått kvinnelig utenriksminister at alt skal være rosa. Men det liksom sikkerhetsrådskandidaturfargen vår. Så det et av initiativene vi gjør, nemlig at vi ønsker å komme inn i Sikkerhetsrådet. Det andre at statsministeren har etablert et internasjonalt havpanel som også fordrer stor grad av globalt samarbeid. Vi ser at det behov for å gjennomgå den multilaterale politikken, og vi ser også at det nettopp fordi verden ser ut som han gjør, så det viktig å forankre det arbeidet utover dem som jobber med multilaterale spørsmål hver dag. Det trengs en større samfunnsdebatt om disse tingene. Det kommer til å være to deler. En analysedel som sier noe om hva som skjer med det multilaterale systemet. En politikkdel som forteller noe om hva utviklingen har å si for Norge og for norsk politikk. Og der blir det status, og det blir gjennomgang av virkemidler, og så videre. Men så kan man da spørre, hvorfor bruker vi mye energi på det der? Hvorfor det multilaterale systemet så viktig for verden? På en måte kan man si at selv om systemet i seg selv har en egenverdi, så det også funksjonene systemet støtter som kanskje det aller viktigste. Tilsynelatende så tenker de fleste at det små land som har mest å tjene på at det multilaterale systemet fungerer, men det bare på kort sikt. På lang sikt alle helt avhengig av at det fungerer. Det multilaterale systemet har jo også mange ulike roller og oppgaver, men det å være møteplass og problemløser blant det viktigste. Vi ser også viktigheten av det multilaterale systemet som normgiver. Selv om ikke alle har like stor respekt for de universelle menneskerettighetene, så setter det likevel standarder som land blir målt opp mot. Regelmaker. Her kan vi jo trekke fram WTO som et godt eksempel. Ideprodusent og kunnskapsleverandør. Vi ser at det multilaterale systemet både iverksetter og gjennomfører, og tvisteløser. I det internasjonale domstolssystemet eller WTO kan her brukes som eksempler. Så var Ulf litt inne på hva som skjer i verden, og hva de store endringene. Og jeg skal ikke bruke mye tid på det, men trekke opp et par dilemmaer og problemstillinger. Det ene maktforhold i endring. Og det handler om maktforskyving, som vi jo for så vidt har sett over noe tid, fra vest mot øst og fra nord mot sør. Men det handler også om at oppslutningen om forpliktende internasjonalt samarbeid hos mange av våre nære allierte på vei ned. Og det får selvfølgelig noen konsekvenser for oss. Europeiske land tar relativt sett mindre plass i disse samarbeidene nå enn tidligere, og vi opplever at andre land kommer inn og fyller den plassen, men kanskje med andre formeninger om hva multilateralt samarbeid og hva felles regler og hva menneskerettigheter er. Så et vesentlig spørsmål å stille, det hvilke land skal bære det multilaterale systemet? Det har veldig mye å si for legitimiteten til systemet, og hva betyr det egentlig hvem som leder det, og hvem som bærer det? Vi ser at verdier og normer under press. Vi ser bilateralisering, unilateralisering og proteksjonisme på frammarsj. Og for å gi et eksempel hvor det kan ha store konsekvenser, så det i sikkerhetspolitikken. Hvis vi kommer i en situasjon hvor vi har en utstrakt bilateralisering av sikkerhetspolitikken, så kan vi risikere at det uklare, overlappende strukturer og forpliktelser, sånn at situasjoner i stedet for å deeskalere kan eskalere. Vi ser at det kommer kritikk mot økonomisk globalisering, og mange av institusjonene blir skyteskiver for feilslått nasjonalpolitikk. Men så ser vi samtidig at mye av det multilaterale systemet bidrar til å veie opp for noen av utfordringene med globaliseringen, for eksempel ved å lage felles regler og felles institusjoner. Vi ser at nye problemer må løses. Det jo ikke sånn at selv om det kommer nye problemer, så forsvinner de gamle. Tvert imot, de kommer til å være der. Og det multilaterale systemet usedvanlig viktig for Norge. Havretten og EØS-avtalen kanskje to helt vesentlige eksempler å bruke. Vi bruker det multilaterale systemet for å legge grunnlaget for vår egen sikkerhet, som et eksempel. Vi ser hvor avgjørende det har vært for vår egen ressurspolitikk og ressursforvaltning. Og så norsk økonomi
helt avhengig av en velfungerende verdensøkonomi, ikke bare økonomien I våre nærmeste naboland. Husk på at vi eksporterer mesteparten av det vi lager, og hvis det går dårlig I verden, så går det dårlig for Norge. Vi har en lang rekke virkemidler vi kan bruke, og jeg skal ikke gå inn på de nå, for de kommer til å bli bredere omtalt I meldingen, men jeg skal bare avslutte med et par tanker og for så vidt delvis noen dilemmaer. Jeg tror vi trenger en nok så usentimental gjennomgang av måloppnåelsen vår I det nye verdensbildet som vi ser det. Og vi må identifisere utfordringene, vi må se hvilke konsekvenser de har, og vi må se hvordan vi best kan jobbe. Også med andre partnere enn det vi kanskje har gjort før. Vi må være nøkterne og realistiske. Det kommer til å finnes en haug med problemer Norge ikke kommer til å klare å løse. Og jeg tror at to stikkord som gjør seg gjeldende her for det første prioritering. Det betyr at vi må bruke ressursene våre på de områdene der vi både kan selv få mest gjennomslag og bidra til det beste utfallet. Det heter jo, liksom, det en munnhell som sier at Norges plass står aldri tom. Men det klart det bra, det vittner om innsatsvilje og engasjement, men noen ganger det kanskje riktig at Norges plass står tom, fordi at ressursene våre bedre brukt et annet sted. Og det mener jeg vi må tenke gjennom på en relativt usentimental måte. Vi må se på vedtatte sannheter. Kanskje det sånn at vi I noen sammenhenger ville tjene på å bli mer smalspektra for å kunne prioritere innsatsen vår. Kanskje det motsatt. Det må vi se på. Det andre visyn. Fordi vi kan ikke lenger bare lene oss på våre gamle allianser og våre gamle tankemønstre. Vi må tenke nytt, vi må engasjere nye land og nye partnere, og vi må engasjere de landene som I dag utfordrer det multilaterale systemet blant våre allierte på en konstruktiv måte. Det ikke noe alternativ å utelukke en diskusjon med USA om handel fordi de opptatt av at WTO ikke fungerer godt. Det det mange som Poenget mitt bare at vi må engasjere konstruktivt. Jeg tror at vi må erkjenne historien kommer til å fortsette å påvirke seg av politiske valg. De valgene det vi som tar. Historien kommer til å fortsette å overraske. Og det en ting som sikkert, og det var en av årsakene til at jeg gjerne ville ha Espen med hit, som tidligere forsvarsminister og tidligere utenriksminister. Jeg har tenkt å være utenriksminister litt til. Men både Espen og jeg har stått og står I mange dilemmaer hele tiden. Og det jeg tror erfaringen vår at vi sjelden eller aldri blir presentert for ideelle opsjoner. Vi får valget mellom mer eller mindre dårlige løsninger. Men vi nødt til å velge, fordi det å ikke ta et valg også et valg som har konsekvenser for Norge og for norske interesser. Vi kommer til å fortsette å møte de dilemmaene, og nettopp derfor det så viktig at vi bruker det arbeidet her til å bli enda flinkere til å manøvrere, og enda flinkere til å mobilisere. Takk. Det var veldig interessant. Tusen takk. Da gir jeg ordet til Espen Bortheide, som da egentlig viktig leser av denne meldingen når det blir sluttprodukt. Ja, tusen takk. Jeg vil begynne med å bekrefte at det å skrive stortingsmelding veldig viktig. Så jeg tilhører da den engere krets som synes at det betyr noe. Men jeg mener også det at det veldig viktig at utenriksministeren stiller de store spørsmålene. Og det vi har en god tradisjon for det. Altså Knut Frydenlund skrev både om lille land hva nå og en bedre organisert verden. Og flere av mange av hans etterfølgere har prøvd å ta tak I det og stille det store spørsmålet. Fordi at selv utenrikspolitikken og forsvarspolitikken blir jo ellers fort sånn one damn thing after another. Og så prøver du å navigere så godt du kan, så det noe med at hvor står Norge? Og jeg tror det ekstremt viktig akkurat nå, fordi at en del av de svarene vi har gjerne falt tilbake på, de ikke nødvendigvis svar på dagens utfordring slik de var det nå. Så, Lars Korvald også nevnt, som da sa at Norge et lite land I verden. Altså begge deler av den setningen jo vært omstritt. Lite land og I verden. Men jeg tilhører da det konsensus at begge deler riktig, og at det en god inngang til denne diskusjonen. Og det første at jeg tror vi skal være alle sammen enda flinkere til å fortelle hvordan en velorganisert verden I vår interesse. Vi skal selvfølgelig fortsette med å si at den også I alle andres interesse.
Og det vi gjerne gode på i Norge, ikke sant? FN bra for de fattige, FN bra for fred i verden og sånt, og alt det jo sant. Men det også slik at uten havretten hadde vi ikke vært rike. Ikke sant? Altså uten NATO, det ikke sikkert vi hadde vært der vi uten å være en del av det indre markedet, uansett hva vi kaller formen på det, så hadde vi vært et helt annet sted. Så dette også noe som bør engasjere og interessere folk, fordi det betyr noe også for oss. Og jeg sier det sånn fordi jeg tror at kanskje mye av det utenrikspolitiske ordskiftet nettopp har vært preget av en slags ideell forestilling om at Norges hovedrolle, Norge kom til verden på en måte for å gjøre verden bedre. Og det synes jeg ikke vi skal slutte med, for det en bra ambisjon, men i tillegg til det så skal vi vareta interessene til de som lever og virker og arbeider og kommer fra Norge, og det en viktig del av dette, ikke sant? Og det tror jeg det grunnleggende enighet om, men det må sies. Så mener jeg at de siste, hvis du ser reisen gjennom de siste 25 årene, så fikk vi jo, først så gikk vi fra å frykte andre stater som virket, så type Sovjetunionen, til å egentlig miste fullstendig interessen for dem, og så begynne å bekymre oss for stater som brøt sammen. Så vi gikk fra stater som virket til stater som ikke virket. Og så fikk vi liksom 20 år med såkalt nye trusler, som jo var stort sett de samme nye truslene de samme 20 årene. Og så fikk vi da geopolitikkens hjemkom, retur, ikke sant? At konkurransen mellom stater, øst-vest-skille, enten det rundt Ukraina eller Syria eller Sørøst-Asia, ikke sant? Sør-Kina-havet, altså direkte konfrontasjon mellom stormakter. De to tingene er vanskelig nok, men det som har gjort dette enda mer krevende, og det var du inne på, det liksom den tredje bekymring, og det egentlig min hovedbekymring, og det det vi kaller Vestens manglende tro på seg selv. Altså det som tross alt har vært kjernen da, i å prøve å bygge en universell oppslutning om menneskerettigheter, demokrati, regelstyrt frihandel, internasjonalt samarbeid, har selv begynt å tvile. Og selvfølgelig med den amerikanske presidenten i spissen, men han jo ikke, det jo ikke en tilfeldighet at plutselig så kom Trump. Det jo uttrykk for et symptom på en dypere trend, og vi ser den også i Europa og mye nærmere oss. Det bare blir så veldig tydelig på Twitter om dagen, men det liksom en dypere utfordring. Og det en fremvekst av populisme, av nasjonalisme, av selvopptatthet, altså meg først, enten det Amerika først eller Trinidad og Tobago først, altså men alltid meg først, ikke sant? Og som vi må både bekjempe og ta avstand fra, men også forsøke å forstå beveggrunnene til. Og jeg tror litt av vår egen norske historie også gir litt av svaret. Og dette, det jeg sier nå er ikke at alle land skal kopiere Norge, det virker ikke. Men det som en viktig erkjennelse. Vi har klart det siste 100 året å møte frihandel og åpenhet mot verden med fordelingspolitikk, en aktiv politikk for å hindre forskjellsutvikling nasjonalt. Ikke sant? Alle skal med, sier vi i Arbeiderpartiet, men det forskjellige navn på det. Men det altså at man har prøvd å trekke alle med seg, slik at godene, som både mer inntekter og mer innovasjon som følger av frihandel, har blitt fordelt på mange. Mange andre land har ikke det skjedd, slik at ikke sant, BNP har gått opp. Nå det sånn at, altså, verden har jo fortsatt å bli rikere. Og forskjellen med rike og fattige land har gått ned, altså, som bra. I fattigere land, mange fattige land har blitt mellominntektsland. Mange tidligere rike land har strevd mer, så det båndet har blitt mindre. Men forskjellene i landet har økt. Og de som har utnyttet det best, er jo da dessverre de som har kommet med en sjovinistisk, det de andres skyld, det utlendingers skyld og sånn. Så jeg tror man må liksom skjønne at jeg tror en del av det internasjonale samarbeidet i fremtiden også må ta tak i hvordan man setter land i stand til å gi innbyggerne sine evne, altså, det kan være mulig da, å si at innbyggerne i samme båt. Så den forskjellsutviklingen mener jeg en del av dette. Det andre poenget mitt og det ønsker jeg veldig velkommen det du sier, at man skal ha en usentimental gjennomgang. Vi har mange svar, omforente svar i norsk utenrikspolitikk som veldig gode svar. Det bare det at de gode svar på gamle spørsmål. Og hvis de bare, og da må vi sjekke om de gode svar på vår tids spørsmål. Noen ganger kanskje svaret på det ja. Altså for eksempel EØS den optimale tilknytningsformen til EU og det indre markedet? Den kom ut av en helt bestemt prosess mellom 89 og 92 egentlig. Og så har vi sittet ved den, og jeg veldig for. Jeg vet du veldig for. Vi støtter veldig opp om det. Det fungerer. Samtidig som det noen utfordringer i det som vi også må erkjenne når vi først løfter dette blikket. Det andre måter å gjøre det på? Og så kan det være svaret la det være som det men da må det være svar på vår tids spørsmål. Vi skal inn i Sikkerhetsrådet, det støtter jeg varmt. Jeg mener at det bør vi alle være med på å dra for det. Men vi må ikke snakke bort at Sikkerhetsrådet ikke er hva det fordi FN er ikke hva det Jeg har sittet og jobbet, representert FN i en av de
konfliktområdene hvor Sikkerhetsrådet enig, langt på vei, men oppdaget jo at det var en veldig sjelden erfaring for folk som representerte FN I andre land. Det stort sett helt annerledes, ikke sant? Hva betyr det for hvordan vi forholder oss til det? Så at vi tør å erkjenne hvordan det går. Vår nærmeste allierte gjennom mange år, USA, grunnleggende forandret. Og så vil jeg si, ikke sant, før noen blir bekymret, altså jeg tror enten Høyre eller Arbeiderpartiet har utenriksministeren og styrer utenrikspolitikken, så ønsker vi at Atlanterhavet smalt, og vi ønsker liksom det Amerika vi har lært å være glad I. Men hvis det ikke der, hvis Atlanterhavet faktisk blir mye bredere, hvis det blir liksom en reell systematisk interessemotsetning mellom Europa og nære allierte I Europa og USA, hva gjør vi da? Og da har jeg opplevd denne sommeren at når vi prøver å ta tak I det, så, og det gjør jo også utenriksministeren, og alle ære for det, men andre sier du må ikke si det, fordi en, det ikke sant, og huffa meg hvis du sier det, så kanskje det blir sant. Og det tillegger jo meg betydelig innflytelse da. Men, men jeg tror liksom vi må tørre å skjønne at det ikke bare, altså drakampen mellom liberal institusjonalisme og proteksjonisme ikke ny I amerikansk politikk. Men det liksom overdrive, altså når man altså nå, ikke bare man mot den internasjonale straffedomstolen, men man vil altså arrestere internasjonale tjenestemenn, og liksom freeze assets og sånn, ikke sant? Det, når man altså ikke bare mot Iran-avtalen, men innfører lover som forbyr andre land å følge noe de forpliktet til å følge etter en internasjonal regel, så vi I en helt annen situasjon. Dette må vi tørre å forholde oss til, vi må finne ut hva det betyr. Et av svarene for øvrig å gjøre det, som gjøres akkurat nå, hvor det altså California har klimamøte. Altså USA har ikke klimamøte, men det jo ikke noe, fordi California har det, drar vi dit steden. Altså samarbeide med de amerikanere som vil ting vi vil, litt av svaret på det. Men den type spørsmål må vi tørre å kjenne på, og prøve å finne noen svar på. Så jeg mener at dette en veldig god start. Gratulerer utenriksministeren med et godt initiativ. Og så håper jeg liksom at arbeidet vil føre til at vi finner what's in it for us, og at vi ikke bare ender opp med å si at det vi pleide å si, I alle de tidligere stortingsmeldingene om nesten samme tema, fortsatt riktig, men at det noe som, på en måte, det noen nye grep som må til, og det kan vi jo snakke om fremover I samtalen. Ja, tusen takk, Espen. Jeg tar opp en av de, du sa veldig mange interessante ting, og Espen også tok opp mange ting. Men en viktig ting jo om denne stortingsmeldingen vil gjøre større forskjell til eller fra. Så at, når du sier at du skal tørre å stille de store spørsmålene, en tøff og edruelig gjennomgang, men samtidig så sier vi at vi skal prioritere. Så dette melding du går inn I på en måte med en idé om at ok, her noe som ikke fungerer som vi må prioritere? Har du en slags dagsorden der? Eller det sånn at du tenker at dette får vi komme til? Dette den vanskelige saken. Jeg tenker når vi snakker om ressursbruk for eksempel, så det mye knyttet til, veldig mye av vår finansiering av det bilaterale, eller av multilaterale systemet jo knyttet gjennom bistandsbudsjettet for eksempel. Så kan du si litt om hvordan du tenker prioritering, og noen ting som allerede begynner å tegne seg, som du ønsker å gjøre mer av eller mindre av? Altså jeg tror når vi diskuterer ressursbruk, så det viktig at vi egentlig erkjenner at vi har to typer ressurser. Det ene pengene, det andre den politiske oppmerksomheten. Jeg tror vi har vært for lite flinke, både Norge og veldig mange andre land, til å faktisk forsvare det internasjonale samarbeidet vi så avhengig av. Det en grunn til at vi, da vi la frem den nye strategien for samarbeidet med EU nå i mai på Europadagen. Politiker kalte det Norway's love letter to the EU. Jeg synes det var veldig charmerende. Men da vi la frem den, så var jo det et taktskifte sammenlignet med det som hadde vært før, rett og slett fordi vi sier at okay, vi må lenge frem I skotuppa, vi må forsvare hvorfor EØS-avtalen så avgjørende viktig for Norge og for norske interesser. Og vi samarbeider med EU fordi vi vil, ikke fordi vi må. Det en litt annen måte å snakke på. Når det gjelder Verdens handelsorganisasjon, så tror jeg alle enige at det trengs reform, men det ingen som egentlig har klart å knekke den koden om hvordan det skal gjøres. Det en klar prioritering for oss. Hvis Verdens handelsorganisasjon og et regelbasert handelssystem bryter sammen, så har det direkte konsekvenser for oss. Hvis ikke vi prioriterer det, så har det enorme konsekvenser. Og det derfor jeg mener at vi må ha en litt sånn usentimental gjennomgang, både av hva vi gjør, hvordan det, Espen sier det bra, man sier at vi har riktig svar på gamle spørsmål. Og det riktig I noen sammenhenger at vi har. Vi må se på hvordan ser verden ut, hvordan ser virkeligheten ut. Vi må forholde oss til den. Vi må forholde oss til de vanskelighetene vi opplever.
Vi må forholde oss til at kanskje er det sånn at vi må søke andre allianser, nye måter å jobbe på for å få gjennomslag. Det at en del latinamerikanske land nå ganske progressive på seksuell og reproduktiv helse, jo veldig bra. Fordi det ganske mange av våre tradisjonelle allierte som går i feil retning. Og da kan ikke vi bare by default holde fast ved den gamle måten å jobbe på, hvis det viser seg at nye måter bedre. Sikkerhetsrådet et annet godt eksempel. Det kan ikke sammenlignes å sitte i Sikkerhetsrådet i dag og for 20 år siden sist vi satt i Sikkerhetsrådet. Jeg tror vi bare må erkjenne at det blir en utrolig tøff runde hvis vi blir valgt inn. Det blir ikke noe dans på roser i det hele tatt. Vi kommer til å bli stilt overfor hevevis av dilemmaer. Men det nettopp derfor jeg mener vi må jobbe med å tenke på strategier for hvordan vi skal håndtere det. Og jeg tror at veldig, veldig mye av det vi tidligere har tenkt og tidligere har jobbet med, uten at liksom alt, det ikke sånn at alt det har vært feil, snarere tvert imot, det jo hver tid har sine greier. Men vi veldig fiksert på pengene våre, for å si det litt brutalt. Vi og ikke sant, vi kunne vært mer fiksert på hvordan vi jobber smart med reform for å engasjere flere land i å opprettholde et system, i stedet for å bare tenke hvilke penger vi legger inn i det. At vi har engasjert oss veldig i FN-reform, jo først og fremst fordi vi ønsker å styrke FN og opprettholde FN. Og hvis ikke vi tar det, altså hvis ikke vi tar det løftet, og går litt foran og stikker frem nesa, så det ikke så mange andre som gjør det. Og det i hvert fall den erfaringen jeg har gjort meg gjennom nå, 4-5 år, at vi må faktisk, enten det i NATO, eller det i FN, eller det WTO, eller hvor det enn vi må faktisk også bruke de ressursene vi har som ikke handler om penger. Jeg er helt inne i det. Jeg vil si at vi benyper jobber i forskjellige... Vi trenger ikke penger der heller. Nei, men det som jeg synes veldig spennende, altså Norge en ganske liten økonomisk bidragsyter til fredsbevarende operasjoner. Men gjennom forskningsmiljø og andre ting, så man med å hjelpe til å endre hvordan disse operasjonene utformes, gjør dem mye mer effektive. Så det mest ganske små ting, så kan man oppnå ganske mye for å gjøre systemet bedre. Jeg tror en viktig inngang i dette må jo være å identifisere de systemsvakene som faktisk finnes, og gjøre noe med dem. Men en liten fotnote, det at det som viktig for Norge, trenger jo ikke være de områdene vi har mest mulighet til å påvirke. Og de områdene vi har mest mulighet til å påvirke, trenger ikke være viktige i det hele tatt. Altså det jo en veldig vanskelig avvegning når man skal prioritere. Det er en vanskelig oppgave, en kjempeoppgave dere satte dere for, ikke sant? Det skal alle mulige sektorer, alle mulige internasjonale system. Så har jeg et litt sånn kjedelig spørsmål knyttet til avgrensningsproblematikken. Hva er det som faller utenfor prosjektet? Og det er en viktig side ved slik dynamikken i internasjonal politikk, er at det er ikke sånn at det er bare interstatlig samarbeid, og det er ikke bare traktater og rettsbaserte samarbeid som er viktig i internasjonal politikk. På mange områder så er jo hvor bedrifter, NGO-er, gjerne i koalisjoner med byer og sånn som du sa, Espen, som kan ta initiativ, drive frem ting, men ofte da med andre virkemidler, kanskje gjøre det gjennom traktatsbasert samarbeid, kanskje samme forankring i folkerett, etc. Det er en veldig viktig drivkraft, og i og for seg statspersonsfond utland, er også en viktig aktør i å drive frem global styring gjennom sine forventningsdokumenter og sånn. Så jeg bare lurer på, dette har vært en viktig bit av norsk utenrikspolitikk. Så dette også en del av det dere kommer til å se på? Eller er det avgrenset til det samarbeid der man har avtaler, det traktatsbaserte? Nei, vi kommer til å måtte ha et videre perspektiv, men jeg tror det veldig viktig å undersøke, for det veldig lett at man tenker at en multilateral melding blir en FN-melding. Det blir det ikke. Den kommer også til å omhandle FN, men ikke bare. Og vi kommer heller ikke til å legge det opp sånn at vi liksom tar for oss organisasjon for organisasjon. Det blir utrolig snevert, og det kommer ikke til å egentlig favne det vi ønsker med meldingen. Så vi kommer til å gå inn egentlig fra den andre kanten og snakke om for eksempel hvilke interesser vi har, hvilke problemer vi må løse, og se hvordan vi kan bruke systemet til å løse det. Og da jo både de traktatsfestede samarbeidene viktig. Men det finnes jo en masse, som du nevner, mellom en bedrift på den ene siden og NATO og FN på den andre siden. Det finnes for eksempel en lang rekke uformelle sammenslutninger som har innflytelse, og der det viktig å kunne bruke det som en del av en problemløser.
Så vi har ikke, vi kommer ikke til å liksom sette bare de traktatsfesta, men vi kommer heller ikke til å bruke det som en, liksom en gjennomgang av status I hver organisasjon. Fordi det blir utrolig statisk, og det kommer ikke til å svare på bestillingen I det hele tatt. Så vi må ta et litt annet anslag. Jeg har lyst til å si en ting, en observasjon som jeg tror I stor grad samfunnet med dette, det at vi har en evne til å komme opp med ideer, og vi har en evne til å komme med penger. Men en frisk idé kan være mer verdt enn masse penger. Og en frisk idé med litt penger til kan være enda mer verdt enn en middels god idé med mye penger bak. Ikke sant? Så, og noe av det som en av kvalitetene med norsk utenrikspolitikk ligger nettopp I den tross alt ganske betydelige tilliten som mellom regjering og opposisjon I Norge, som gjør at det et handlingsrom for den til hver tid sittende regjering å bruke penger raskt. For veldig ofte så det som gir en helt annen grad av innflytelse at du tidlig på banen. Og så kan det, vi har jo selv opplevd, sikkert vi alle som har sittet I den stolen, at noen ganger så blir du enig med EU, og EU skal betale veldig mye, men det tar jo 2 år, men vi kan betale på mandag. Og det betyr altså at synligheten på vår min lille sum blir en helt annen på EUs store sum, som kommer mye lenger etterpå. Så det, og det som jo på plussiden, da, altså det mye som går galt I verden, ikke alt, men mye, men en ting som også har skjedd at jeg mener at handlingsrommet for norsk utenrikspolitikk ganske bredt. Altså det en gang I tiden var det innen noen sånne smale ytterbegrensninger. Nå det mye bredere, og det mener jeg at da må man også måle, utenrikspolitikken må også måles opp mot evnen til å fylle det brede handlingsrommet. Og det skal ikke fylles med alt mulig, det må da fylles med prioriterte valg, ikke sant? Og jeg tror det som vi sa I vår tid, og det vel ikke spesielt originalt I og for seg, men det viktig å si det, det at for det første må det bety noe for oss. Altså, det å påvirke et utfall, vi må interessert I det, liksom. Vi kan ikke gjøre det bare fordi noen andre vil. Og så må vi kunne gjøre en forskjell. Altså, vi må ha liksom, en reell evne til å bidra med noe. Og hvis ikke det gjør det, så bør vi la være å gjøre noe annet i stedet. Så må vi ha en evne til å gjøre de valgene. Og da, altså, av 100 gode forslag, bør man kanskje velge 3 og ikke 97. Det kan også være lurt, ja. Ja, du ville hoppe inn der. Ja, bare et veldig godt eksempel på det Espen sier om en god idé, men ikke nødvendigvis så veldig dyr idé. Altså, hvis vi tar FN-operasjoner som et eksempel, der har vi jo, og den lagde vi I min tid som forsvarsminister, sammen med andre nordiske land, rotasjonsordning for transportfly I Mali. Det en tanke som kom ut av at vi så, ok, FN trenger forutsigbarhet for flere år fremover på en kritisk kapasitet. Vi kan aldri bli den største troppebidragsyteren, det det ingen nordiske land som kan bli. Men vi kan finne på noe smart og tenke nisje. Den har blitt usett vanlig godt mottatt I FN, og FN ser jo på måter å bruke det samme konseptet på når det gjelder andre ting. Og så gjør vi det sånn at vi, Norge, har tatt på oss å drifte leiren, sånn at de som kommer inn med transportfly I 6 måneder, kommer til en fiks ferdig leir, kan bare flytte rett inn, flytte rett ut, slippe å pakke opp og pakke ned og bruke masse penger på det. Ikke sant? Den type ting må vi gjøre mer av. Det en smart måte å reformere og understøtte og underbygge et multilateralt samarbeid og en multilateral organisasjon på. Så der mener jeg at vi der har vi mye godt allerede. Vi har også drivet på samme måte med politibidrag I FN. Det må vi gjøre mer av, men da må vi samtidig ha det rom I utenrikspolitikken til å gjøre den type ting. Vi kan komme litt tilbake til dette med nye samarbeidspartnere, men ta vel litt med dette med konsensus. Så det du sa at du hadde 2 formål. Det ene var på en måte å prøve å formidle til stortingsrepresentanter og andre opplyste borgere om behovet for internasjonalt samarbeid. Og jeg forstod også at I en tid med mer populisme, nasjonalisme, så var det på en måte et ønske om å også stoppe det og koble også mot unge velgere og andre på en måte en slags gjenoppdage det liberale internasjonale orden, forankre den. Og samtidig så hører vi dette ønsket om konsensus I utenrikspolitikken. For et års tid siden så gjorde vi en liten studie om nordmenns holdninger til utenrikspolitikk. Ja, det interessant. Det to ting som I hvert fall veldig merkelige. Og det ene at velgere på venstresiden ser helt annet trusselbilde enn velgere på høyresiden. Velgere på venstresiden opptatt av klima, epidemi, den type ting, mens velgere på høyresiden selv bekymret for innvandring, terror, mer sikkerhet, sånn klassisk sikkerhetspolitikk. Så det det ene, de ser ulike trusler på en måte. Det andre, så de ser en annen verden. Og det andre at de vurderer veldig stor forskjell på å vurdere om trusselen som høy eller lav. Mens folk på venstresiden I Norge stort sett vurderer trusselnivået som veldig lavt, så vurderer folk på høyresiden trusselnivået som høyere.
og noen på den ytre høyre side vurderer trusselnivået som veldig høyt. Så jeg bare lurer på, i denne nye verden som dere skal skrive om, tror dere det mulig å opprettholde konsensusen? Vil vi få mer konflikt om norsk utenrikspolitikk når dere på en måte stikker hånda inn i vepsebordet her egentlig, og stiller kritiske spørsmål om mange ting? Jeg tror det er sunt i seg selv å stikke hånda i vepsebordet av og til. Det kan være smertefullt, men det kan også være nødvendig, rett og slett fordi vi må hele tiden vurdere om vi har de riktige virkemidlene, om vi tenker riktig. Og det skal jo ikke være liksom en nasjonal kolokvie om vi gjør det. Fordi at det er klart, som regjering så sitter du nødvendigvis på en hel del mer informasjon enn andre gjør for å ta de beslutningene du skal, og sånn må det være. Men jeg tror at vi... Jeg tror kanskje måten vi... EØS som eksempel igjen, vi har jo egentlig glemt hvordan det er å forsvare EØS-avtalen, for vi har trodd at den har unison oppslutning fra den ene til den andre politiske kanten. Og så opplever vi da at den kanskje ikke har det på samme måte som vi har trodd. Og så blir vi... Så kjenner vi litt at i møte med det, så blir det vanskelig å diskutere og manøvrere, og vi opplever at det blir en veldig følelsesstyrt debatt tidvis, man liksom kommer med fakta som ikke liksom får klangbunn, og så videre, og så videre. Og det tror jeg vi kommer til å oppleve i flere sammenhenger, og da tror jeg det er bedre at vi har tatt en del av disse debattene om liksom, hva skal Norges rolle i verden være, hvordan skal vi vareta våre interesser på best mulig måte, og så må vi igjen da prioritere noen områder hvor vi mener det er avgjørende viktig å ha konsensus. For eksempel så mener jeg at konsensus om EØS-avtalen er kjempeviktig. Jeg mener at konsensus om verdien av havretten er utrolig viktig. Konsensus om vår sikkerhetspolitiske tilknytning er helt avgjørende. Det er noen grunnstolper som jeg mener er der uavhengig av om man ser trusselbildet litt på den ene eller andre måten, og om man er litt for eller mot ulike direktiver, men de grensestolpene, de er helt avgjørende for norske interesser. Og svikter det, så har vi en større utfordring. Det er jo helt riktig at vi glemte lenge hvordan man argumenterte for EU-avtalen. Jeg fikk anledning til å friske opp kunnskapene litt i vår, da vi hadde debatten om EUs tredje energimarkedspakke, som jo er den nye utgaven av dyret i åpenbaringen. Men som også egentlig var en litt sånn... Det ble litt sånn deltagende observasjon i hvordan ordskiftet også i Norge har endret seg. Fordi altså, uenighet om sånne spørsmål er jo ikke bare... Det er jo ikke noe nytt i det, og det har vi hatt mange år, men intensiteten, dybden og... fiendskapet liksom, og liksom hatet som ble mobilisert i forhold til et såpass relativt teknisk spørsmål var ganske voldsomt og egentlig litt sånn forvarsel om ting som kan komme. Og i den forstand jeg er enig i det utenriksministeren sier, bare presisere at vi må ikke ha lammende konsensus. Altså, vi må ikke tilstrebe en enighet for enighetens skyld, hvor altså reelle uenigheter feies rundt teppet, for det er så fint å være enig. Liksom. For det, altså, det er viktig å ha et dynamisk ordskift om man får lov å si nye ting. Men når det nå en gang er sånn at det er en god del ting man kan være enige om på tvers av the ale, som du ville sagt, det, vi har ikke det i Stortinget, men liksom metaforisk, så er det også en kvalitet ved Norge som vi skal være glad for at vi har. Og jeg tenker at jeg har vært gleden av å være både utenriksminister og forsvarsminister med Ine Eriksen Søreide som leder av utenrikskomiteen. Og det, altså den institusjonen og det at man kan komme i et lukket rom og liksom drøfte ting, det betyr jo ikke da, at de andre liksom gir... Altså, det er jo ikke at du vedtar utenrikspolitikken der, men det er altså at man, liksom dere har hørt, eller vi nå da, dere da, liksom hørt hva regjeringen tenker, og fått litt tilbakemelding, og vet litt mer hvor landet ligger. Det er en kjempefin kvalitet, som jeg tenker et lite land i en opprørt verden skal ha, men bare advare mot å gi inntrykk av at det nå skal være illegitimt og mente andre ting enn det hører Arbeiderpartiet enige om, fordi det tror jeg ikke ville komme noe særlig godt ut av. Nei, det tror ikke jeg. Ikke ville hjelpe heller om vi mente det. Det tror ikke jeg heller. Det var et tidlig linje mellom konsensus og gruppetenking. Ja. Ikke sant? Bare før vi åpner opp for salen, du sa også at vi skulle ha vidsyn. Og da sa du på en måte at vi må lete om etter nye samarbeidspartnere, tenke på nytt om det forholdet man har til de man har stått nærmest til. Men hva ligger egentlig i dette? Så verden forandrer seg, ikke bare økonomisk og teknologisk makt, men også idemessig makt og verdiperspektiv. Du var inne på det.
Hva ligger i dette? Ser vi en relativering av mindre, på en måte en slags korsfarerrolle i norsk utenrikspolitikk, med å insistere på visse typer verdier, eller tenker du at det å forsterke disse verdiene? Det jeg særlig tenker på jo at vi i Norge stort sett har en relativt stor grad av konsensus om for eksempel de grunnleggende menneskerettighetene. Så bruker det som et eksempel. Og vi har jo egentlig surfa på en ganske lang medgangsbølge, hvis man kan si det sånn, for menneskerettigheter internasjonalt og MR-arbeid internasjonalt, hvor liksom stort sett hver gang det har skjedd en endring, så har det skjedd til det bedre. Utvidet rettigheter, bedre vern. Liksom. Og så plutselig stopper det nesten helt opp. Og vi opplever at kreftene våre må brukes på å unngå ytterligere tilbakeslag for helt grunnleggende rettigheter. Og det vil jo også være sånn at en del av de nye aktørene som kommer på banen legger helt andre ting i hva en menneskerettighet er og hvilken verdi og gradering den har sammenlignet med andre ting som for eksempel økonomiske rettigheter eller andre ting som man kan se for seg. Og da mitt poeng at for å bevare det som vi mener er så grunnleggende med menneskerettighetene, bare for å ta det som ett eksempel nå, så må vi se hvilke landgrupperinger er det vi kan jobbe sammen med for å støtte opp om det. Og det har da typisk vært en gruppe land eller en gruppering som har vært de klassiske støttespillerne. Når ikke de er det på samme måte lenger, så må vi også tenke nytt. Vi kan ikke bare fortsette å liksom banke på døra og spørre, liksom, kan vi komme ut og leke? Vi må tenke nytt for å i det hele tatt opprettholde det som vi mener er utrolig viktig. Vi kan se det samme på reform av Verdens handelsorganisasjon. Altså en av årsakene til at Norge nå har bedt om tvisteløsningskonsultasjoner med USA og er villig til å gå videre etter det, det jo fordi at vi ønsker å bruke de mekanismene systemet har i stedet for det motsatte, nemlig bare liksom melde oss ut og si at dette betyr jo ingenting likevel. Og jeg tror at det ligger en viktig påminnelse i det også, at når enkelte land nå er mer progressive enn de var på en del rettigheter og en del ting som viktige for oss, så skal vi bruke den anledningen. Men vi må samtidig skjønne at når vi snakker om menneskerettigheter, hvis vi bare holder oss til en snever vestlig krets, så kommer vi til å gjøre liksom, dette arbeidet en stor bjørnetjeneste, fordi at det er ikke sånn verden ser ut lenger. Og det, da kan vi risikere å heller få større liksom, tilbakeslag, hvis vi bare tenker at dette er liksom, en vestlig idé eller en nordisk idé, hvis den ikke forankres i noe annet sted. Men samtidig så kan vi jo ikke, selv om USA nå har trekket seg fra MR-rådet og Island har kommet inn i stedet, så kan jo ikke vi slutte å engasjere USA i MR. Det vil jo være galskap. Ikke sant? Og det er fantastisk gode MR-miljøer i USA. MR-forsvarere, andre som vi jobber veldig aktivt sammen med, og USA som har sagt at vi kommer til å fortsette på MR-agendaen, men det var ingen som var villig til å reformere MR-rådet på den måten vi ville, selv om jeg tror alle er enige at også der trengs reform. Så da trekker vi oss ut. Men tenk, hvis vi nå bare skulle skyve USA vekk og si at nå er dere den store styggulven, det ville være forferdelig dårlig strategi for å nettopp fremme de verdiene vi er så opptatt av. Men vil du på en måte tilsvarende ta MR på dagsordenen i forhold med Kina, for eksempel? Men det gjør vi jo. Ja. Og det har vi jo som en del av den bilaterale dialogen. Ja. Dette er jo igjen veldig enig. Altså, jeg nevnte også klima som et annet arbeid. Det er uendelig mange miljøer, også med mye innflytelse og makt i USA, både i stater og i bedrifter og sånn, som er veldig engasjert, og det er nesten enda viktigere å snakke med de, og det som MR. Jette Christensen sitter her, og flere av oss er med i Europarådets parlamentariske forsamling. Den organisasjonen ble jo liksom bare mye viktigere, fordi at hvis du ikke holder orden på menneskerettigheter, demokrati, rettsstatsprinsippene i Europa, så tror jeg ikke de dukker opp igjen et annet sted. Altså jeg tror at hvis Europa går til grunne, så er det ikke sånn at plutselig så blir Kina veldig liberalt og kommer og lærer oss om å sette individenes rettigheter først. Så det er noe med å ta den kampen også hjemme. Altså vi skal gjøre det globalt, der de møtte, men også sørge for at liksom, det kontinentet hvor mange av disse ideene vokste fram, da, i hvert fall klarer å leve opp med. Det er en reell utfordring. Det er jo, vi snakker mye om, med god grunn om Putin, men det er også betydelig lenge vest, hvor dette nå settes i spill, også steder du ikke hadde ventet til. Og derfor er det så viktig at man da har denne defensive rollen, å si, altså, truth to power, altså si fra om at dette går.
Og så mener jeg at det har vært en lang linje som det viktig å videreføre, at man leter etter partnere der man finner dem. Mm. Og altså innimellom så finner du også veldig interesserte, motiverte partnere I helt andre deler av verden. Ikke sant? Og da må man bygge relasjonen til dem, finne, og som utrykningen sier, altså med et språk da, som gjør dialog mulig. Altså hvis man snakker om demokrati I Bali Democracy Forum, så det litt annerledes enn Nordisk Råd. Men det greit, altså du må bare, da forholder du deg til det og prøver å gjøre en forskjell I den arenaen. Og så var Ulf litt ute etter dette med andre aktører enn stater. Jeg var noen år I Verdens økonomiske forum, ble positivt overrasket over en utvikling bare de årene som jeg oppfattet at en del av verdens næringsliv begynte å etterlyse regler som burde vært der, men som ikke var der. Etterlyse noen normer som de syntes var på glid og begynte å si at vel I fravær, hvis ikke statene lykkes I de multilaterale institusjonene, må vi erstatte det med egen handling. Så vi må lage egne normer. Det en fullgod erstatning? Ikke nødvendigvis, men det skjer, og på noen områder kan det være veldig viktig. Så at vi også bruker den kraften som ligger I... Altså en annen fordel som nesten større enn dette med konsensus, det nærheten I Norge. Ikke sant? Det ikke fryktelig langt mellom NGO-lederen og utenriksministeren, eller mellom utenriksministeren og lederen for en stor norsk bedrift, eller folk flest. Altså jeg påstår ikke at vi et uhierarkisk samfunn, men det altså mye mindre enn andre steder. Det kan også gi noen åpninger for kreative allianser ute I verden, hvis man får fellesinteresser og mobiliserer dem der ute, og det har vi eksempler på. Og det tenker jeg også noe du og de som skal bistå med å skrive dette bør tenke på, altså hvordan kan du finne helt andre typer allianser, altså ikke bare lete etter nye land som erstatter de gamle landene, men helt andre alliansepartnere enn vi har vært vant til. Ok, flott. Da åpner vi opp for, det litt vanskelig med lyset her, så jeg kan ikke se så godt, men hvis noen rekker opp hånda, der, I hvert fall to hender der, Tove Gravdal, nå kom det litt lys der. Så det. Gradal I Morgenbladet. Flott at du presenterer. Jeg vil gjerne at dere fortsetter å si litt om den store elefanten I rommet som ikke Trump, men Kina og Xi Jinping. Fordi det jo ikke noe risiko ved å engasjere USA I spørsmål om menneskerettigheter, men det en risiko ved å engasjere Kina I menneskerettigheter. Kineserne har, så vidt jeg vet, ikke engang giddet å fortelle når kongeparet kan få lov til å komme på besøk neste måned, fordi det sånn de har begynt å oppføre seg på den internasjonale arenaen. Dere snakker fortsatt som om menneskerettigheter og demokrati universelle verdier som det verdt å strebe etter. Den tanken deler ikke Kina. Hvordan skal dere ta høyde for det I denne meldingen som kommer, at Kina om få år verdens største økonomi, og vi legger helt andre premisser for internasjonalt og multilateralt samarbeid enn det den rådende verdensorden I dag gjør. Vil du samle opp litt hvis vi rekker flere? Eller vil du ja, kan ta et fra rett bak der. Ja, Torunn Tryggestad fra Prio. Og mitt spørsmål eller kommentar går vel egentlig litt I samme retning som foregående spørsmålstiller. Jeg jobber jo da med denne kvinnefrihet- og sikkerhetsagendaen på Prio, som handler også veldig mye om menneskerettighetsspørsmål. Og Tove nevnte Kina som elefanten I rommet. Kina en elefant I rommet I den sammenheng, og ikke minst Saudi-Arabia. Det har jo utenriksministeren også fått erfare for ikke så mange ukene siden, når Kanada utfordret Saudi-Arabia på dette med kvinners rettigheter. Norge har vært en kjempeviktig aktør på dette området, normativt, politisk, økonomisk, jobbet veldig godt i kulissene I alle år. Nå ser vi I en situasjon, ikke bare I FN, men I NATO og I en rekke andre organisasjoner, der det stopper opp. Den snakker om backlash. Og jeg tenker sånn, da det veldig viktig at Norge kommer med på banen, også offentlig, og vise hva en står for, ikke bare jobbe I kulissene. Den har da ensomme svaler som Sverige og Kanada, som forsøker å gå foran og få mye kritikk, eller så blir de møtt med bare stillhet. Så du snakket en del I innledningen, de utenriksminister, om dette med å tørre å være modig og utfordre. Så jeg håper dette noe som blir ordentlig diskutert I stortingsmeldingen. Hvor modige tør vi være når vi møter andre typer interesser som vi må forholde oss til? Hege Skjeie snakket for noen år siden om at kvinne- og likestillingspolitikken har vikeplikt I Norge når det må konkurrere med andre interesser. Se litt tendens til det samme på det internasjonale planen, at kvinnefred- og sikkerhetsagendaen har vikeplikt.
Vil du ha, skal vi ta et til? Ja, bak der, ja. Oppi der. Jeg tror det fordi at det strimes. Ja, det bra. Mitt navn Nordan Helland. Jeg rett og slett I egenskap av mitt eget engasjement på forsvar og sikkerhetspolitikk. Først vil jeg rose utenriksministeren for det arbeidet som satt I gang. Det åpenbart at man trenger en ærlig og usminket og usentimental analyse av den nye verdensorden og hvordan Norge skal forholde seg til det. Men jeg har lyst til å se litt lenger frem og til det punkt at selv om vi nå får en sånn god analys på plass og at vi også klarer å forholde oss til og treffe relevante tiltak og legge gode strategier så kan jo allikevel til tross for vår innsats så kan jo allikevel verden gå ganske grundig av hengslene og da får vi en annen situasjon enn kanskje det vi håper på og spørsmålet da nå skal jo også forsvarsministeren snart legge frem et nytt mandat for en ny langtidsplan for forsvar og så videre skal vi da tenke som om at vi lykkes at alt kommer til å gå bra eller skal vi også ta høyde litt grann for at alliansene vi har vært vant til å stole på 100% kanskje ikke holder helt og hva skal vi I så fall gjøre med innretningen på forsvaret vårt Skal det være fullstendig NATO-alliansetilpasset, eller skal vi tenke litt annerledes på det? Ok, takk skal vi. Vi prøver å holde spørsmålet kort. Tida løper. Vi har ganske mange som har tegnet seg. Hvordan skal vi gjøre det? Skal vi ta et par til? Nå har vi Kina, vi har kvinner, vi har sikkerhet. Eller menneskerettigheter. Så skal vi se. Der først. Første rad. Jette Kristensen fra Arbeiderpartiet I utenriks- og forsvarskomiteen. Vi kom akkurat hjem fra en reise til Kina, der vi diskuterte blant annet menneskerettighetsspørsmål. Og det diskuterer det med kinesiske politikere jo som å være på en poesifestival, fordi at man blir møtt med «When you're inside a mountain, you don't know what a mountain looks like», når man tar opp problemer med det å ha en million mennesker I determineringsleire, for eksempel. Men grunnen til at jeg tar opp det spørsmålet nå fordi at man har forskjellig motivasjon for menneskerettigheter. Her vi for menneskerettigheter fordi det rett. I Kina så kan man kanskje få politikerne på gli fordi at det fungerer destabiliserende å ha en million mennesker I fengsel. Da kan man få de på gli. Man har andre land som deler samme oppfatning av menneskerettigheter, at det at det ikke noe å jobbe for fordi at hvert enkelt menneske har den rettigheten, men fordi at det negativt for landene som sådan å bryte menneskerettigheter. Fremover så har vi store problemer knyttet til på hvordan noen land vi samarbeider med. Det å forlate de store internasjonale strukturerne for menneskerettigheter gjør USA, som dere var inne på. Så hører jeg dere snakke om at man skal lage andre typer samarbeid om menneskerettigheter. Men jeg bekymret for at hvis man lager klubber for land som for menneskerettigheter, og ikke tar med de andre, og bruker all energi på å løfte menneskerettigheter der folk allerede for menneskerettigheter, at man mister fokus. Vil dere ta det opp i meldingen og diskutere det dilemmaet? Takk. Ok. Jeg foreslår at vi setter en midlertidig strek der, så har vi flere på lista. Men da kan vi reflektere litt rundt dette. Kina, men ikke bare I og for seg menneskerettigheter I Kina, men I og for seg håndtering av Kina, og forstå at de på en måte en kraft som også ideologisk og en styringsmodell. Og de har I og for seg ambisjoner også om å vise en ny vei for utvikling og alternativ utviklingsbane. Så det ene, og det andre var det fra Torunn Tryggestad Prio om kvinner. Jeg kan begynne litt, fordi det Tove Gravdal tar opp, det var det jeg var for så vidt inne på I innledningen min, at ulike land kan legge ulike ting I hva menneskerettigheter og hvilken vekt det har sammenlignet med andre ting. Og det mener jeg noe av utfordringen når en del av de landene som tradisjonelt sett har vært fakkelbærere for eksempel menneskerettigheter trekker seg tilbake, så fylles det rommet av noen andre som kanskje har helt andre oppfatninger og gjerne ønsker å, som man jo ser I enkelte sammenhenger, rewrite the rules. Altså at man ønsker å fylle en gitt rettighet med et annet innhold. Se for eksempel nå den diskusjonen som har vært de to siste dagene I Europaparlamentet med Ungarn.
ser man jo også der at man bruker hva skal vi si, et slags yttre fiendebilde, den såkalte eliten, til å slå ned på det som nok så grunnleggende sivile og politiske rettigheter. Og det skjer relativt nært oss. Så jeg veldig... Sånn, når vi jobber med menneskerettighetsagendaen, og det her et svar til for så vidt litt flere som inne på noe av det samme, så kommer vi jo ikke til å jobbe bare med de landene som i utgangspunktet enige med oss, eller de landene som i utgangspunktet har menneskerettighetene noenlunde på stell. Snarere tvert imot, så må jo noe av poenget vårt være å forsøke å engasjere oss i de landene der det ikke er på stell. Og så kan vi diskutere virkemidlene for å gjøre det. Og der tror jeg man må erkjenne at virkemidlene kan være ulike overfor ulike land. Og igjen så tror jeg vi aldri må miste av syne at det er resultatene som egentlig er det viktige. I noen sammenhenger så fungerer det veldig bra og er veldig nyttig å jobbe flere land sammen. I andre sammenhenger har vi opplevd at vi må ta lasset alene fordi at forholdet til andre land er så dårlig at hvis vi trekker med andre nordiske land så går det gærent. I noen sammenhenger opplever vi at det å ha en veldig tydelig stemme utad er veldig effektivt. I andre sammenhenger så ber MR-forsvaret oss om å ikke gjøre det, fordi at hvis de knyttes opp til vestlige land, så er det en større fare for dem. Så vi må hele tiden velge virkemidler ut fra hva som fungerer best. Og på MR-området så er det kanskje av og til et spesielt sensitivt tema, for å si det sånn, fordi det vil alltid være en forventning om at man på en måte først og fremst skal jobbe foran, eller, hva skal vi si, foran kulissene og ikke bak kulissene. Mens det vi erfarer er at noen ganger er den eneste måten å nå gjennom på å jobbe bak kulissene. Hvis vi ikke, på en del land så har vi formaliserte menneskerettighetsdialoger, land som har utfordret menneskerettighetssituasjoner, det er flere land. Hadde vi ikke hatt den kanalen, så hadde sannsynligvis muligheten vår for å ta opp MR vært helt borte. Sånn at vi må på en måte hele tiden vurdere at det er, nettopp som vi snakker om i denne meldingen også, ulike virkemidler, ulike arbeidsmåter for å oppnå det som er målet og for å nå resultater. Og det må vi være veldig, veldig tydelige på. Et lite poeng til det Nordan Helland tok opp med om vi på en måte en allians, om vi bare kan holde oss til de gamle alliansene. Lenge før Trump var påtenkt i presidentkampanjen, så begynte vi et arbeid tidlig i 2014 med å intensivere det sikkerhets- og forsvarspolitiske samarbeidet med Tyskland, Frankrike, Storbritannia og Nederland. I tillegg til de nordiske landene, som vi jo har en helt annen sikkerhetspolitisk dialog med nå, særlig etter Krim, enn det vi hadde før. Det var helt nødvendig, fordi vi så at det å styrke alliansen også innifra var ganske avgjørende for at NATO som helhet skulle komme styrka ut. Det tror jeg vi kommer til å se mer av. Og skepsisen internt i NATO nå for den type samarbeid er betydelig mindre enn det han var før. Skepsisen til samarbeid med land og grupperinger utenfor alliansen er betydelig mindre enn han var før, særlig når det kan bidra til å styrke NATO. Se på Sverige og Finland, hvor tett og nært samarbeidet er med NATO nå. Det er det, tror jeg, ikke veldig mange som hadde sett for seg for noen få år siden. Og det er gjensidig, og det er ønsket. Det styrker NATO, det styrker Sverige og Finland. Så jeg tror at vi også her ser at noen nye muligheter avtegner seg, men formålet vil jo da være å bygge opp under og støtte opp under det som er de kollektive sikkerhetsgarantiene. Mm. Men kvinner vil du si noe om det? Eller det? Ja, det var for så vidt sa litt om det knyttet til MR, men jeg tror Torunn Tryggestad har rett i at situasjonen nå er sånn at kvinner, fred og sikkerhet og kvinners rettigheter generelt faktisk er det som er under sterkest press. Vi ser det når det gjelder seksuell og reproduktiv helse. Vi ser det når det gjelder helt ordinær håndheving og grunnleggende rettigheter for kvinner, som enten er politiske eller sivile rettigheter. Og vi ser at det er en betydelig utfordring mange steder og i mange land, hvor vi jo gjennom arbeidet vi gjør med 1325 og rapporter og ikke minst handlingsplaner for kvinner, fred og sikkerhet, prøver også å dra med oss andre land. Men også her så opplever vi at hvis vi skal lykkes, vi skal oppnå resultater, så må vi også tenke andre måter å jobbe på enn det vi normalt har gjort, og også forsøke å engasjere noen andre land. Det som jeg nevnte, det at en del latinamerikanske land nå er progressive på seksuell og reproduktiv helse, det må vi jo gripe begjærlig med begge hendene. Land vi kanskje ikke har samarbeidet særlig mye med før om akkurat dette.
Ja, Espen, vil du komme inn veldig kort, og så må jeg nesten få høre fra dere om dere kan sitte to minutter til. Espen? Bare noen stikkord på dette. Det ene er at Torunn Tryggestad tar opp et kjempeviktig tema. Det er veldig viktig at norsk utenrikspolitikk også reflekterer hva Norge er, og Norge er jo blant annet et likestillingsland, altså både i utfall og ambisjon, for å si sånn. Og jeg har, det har slått meg, da, min erfaring, at en av de beste måtene å kommunisere om det på, er å forklare hvordan vi kan vise hvordan likestilling har lønt seg. Så altså, det skaper altså liksom bedre økonomi, mer velfungerende samfunn, at begge kjønn er mest mulig involvert i økonomi og verdiskapning. Og det er faktisk en inngang i en del steder hvor den mer sånn normative kommer litt i kort. Det er ikke til forkleinelse for det, men det mener jeg også er viktig. Og så vil jeg si at det er kjempeviktig det om, ikke sant, vi kan ikke basere forsvarspolitikken på at alt kommer til å gå bra. Så vi er nødt til å gjøre disse tingene med å styrke både euro og NATO. Altså vi skal beholde NATO som ramme, det er kjempeviktig for Norge. Men styrke euro, NATO og landene. Og så er det nordiske som er helt enig fungerer bra. Det fungerer jo bra fordi at vi begynte for flere tiår siden å legge grunnlaget for, sakte men sikkert, å skal vi si, dra Sverige og Finland inn, eller åpne opp da, for at de kunne komme mer og mer inn, avhengig av øynene som ser, slik at de liksom ble bygget opp til å være den nære superpartneren til NATO som de nå er. Det kom ikke over natten, og absolutt Krim hjalp, men de 20 foregående årene hjalp også i å legge grunnlaget for dette her. Og det begynte kort etter den kalde krigen, fordi det var en forutseende utenriks- og sikkerhetspolitikk i akkurat det. Og så sier Tove, definitivt, jeg tror aldri vi skal abdisere fra å holde menneskerettighetsfanen høyt. Men det er viktig å huske på at form betyr ganske mye. Du kan få til mye med riktig form og ganske lite med feil form. Og dessuten så er det et land som Kina i dag. Det er jo mange, ikke sant? Det som er viktig med Kina er at man også har en dialog på de områdene hvor man faktisk har ganske mange ting til felles. Også for menneskerettighetsdel, fordi at det gir liksom et mer rom også for å ta det. Altså det er en relevant samarbeidspartner på klima og miljø. De er blitt en relevant forsvarer av frihandel. Ikke at de gjør alt riktig, men altså de er en relevant forsvarer av frihandel. De tror på FN og multilaterale institusjoner. Det er et partnerskap som de må dyrke, og i det finner også rom for ting som er krevende, tenker jeg. På fred og forsoningsområdet. Fred og forsoning, ja. Tar to spørsmål, og de er midten bak det. Første kvinne med likedan hår som Einar, så det ser ut som grålig hår i det lyset der, i hvert fall. Men er du som er blond, kanskje? Beklager. Ja, det er meg. Beklager. Det er umulig å se. Nupi får redusert sine overføringer neste år. Vi får ikke noen overføringer. Ja, ok. Mitt navn er Hilde Salvesen. Jeg er fra Norsk Senter for Menneskerettigheter. Nå har jo menneskerettigheter blitt behørig adressert her allerede, og det må jeg si, jeg synes er veldig gledelig. Og jeg var veldig nysgjerrig på hvordan man skulle tenke nytt, og om du allerede har gjort deg noen tanker om det. For litt som Torunn var inne på også, så har vel jeg hatt følelsen av at menneskerettigheter har hatt vikeplikt for næringsinteresser. Så litt din, eller deres refleksjoner om hvordan man kan tenke nytt, nye partnere. Tenker man også ny vekting av sivile og politiske rettigheter versus økonomiske og sosiale rettigheter og så videre? Ja, kommentar på det. Takk. Og så rett foran. Bjørn Skogmo, en fortid i UD. Veldig interessant både initiativ og innledninger med fremhevelse både av det positive og det negative. En av de få skillelinjer som har vært i norsk utenrikspolitikk gjennom årene har jo vært avveiningen mellom bredde og prioritering. Knut Frydenlunds visjon om en bedre organisert verden har vært nevnt her som en referanseramme. Det var i og for seg godt innenfor rammen av hovedlinjene i norsk utenrikspolitikk. Men det anga en ramme og en retning for norsk politikk. Jeg tror det kan bygges opp en ganske god case at bredden i norsk utenrikspolitikk, og hvis vi også tar med fagdepartementenes internasjonale virksomhet, hvis vi tar med det sivile samfunns internasjonale virksomhet og norsk næringsliv virksomhet, så er bredden, helhetssynet, en av våre komparative fortrinn. Og vi har mange uttalelser. Norway as a model global citizens, den utstrakte bruken av norske toppolitikere i toppverv for FN, for andre organisasjoner, på over et vidt spektrum. Så
Så jeg håper, og jeg synes det var veldig mye positivt i utenriksministerens betoning av dette med et helhetssyn. Ok, to spørsmål til slutt der. Det ene var om næringsinteresser og utenrikspolitikk. Er det noen nye type spenninger, avvendinger der? Og det er jo åpenbart. Jeg tenker norsk næringsliv og motorene i det internasjonaliserte næringslivet er jo et næringsliv som også har stor statlig eierandel. Så det gjør det litt enda mer satt på spissen. Og det andre er bredde og prioritering. Mm. Til det første først om, måtte, om næringsliv og næringsinteressene måtte gå foran menneskerettigheter og så videre. Jeg tror at en av de tingene vi trenger å tenke nytt om er hvordan vi best kan fange opp det engasjementet som næringslivet faktisk har for menneskerettigheter, for arbeidstakerrettigheter. Altså norsk næringsliv ute er jo i veldig mange sammenhenger også foregangsbedrifter. Det er noe det er ikke noe nytt, men vi ser nå at hvis vi for eksempel bruker bærekraftsmålene som en ramme rundt det, så er det en mye bedre arena for å jobbe med det nå. Vi jobber med standarder i OECD som er kjempeviktige når det gjelder næringsliv og samfunnsansvar, menneskerettigheter. Så jeg tror mer på å integrere de perspektivene bedre enn å sette opp et motsetningsforhold mellom hva skal vi si, de klassiske menneskerettighetene og hvordan næringslivet opererer. Jeg tror det er fullt mulig å gjøre begge deler, men det betinger også selvfølgelig at næringslivet tar det veldig store ansvaret de har. Vi har jobbet i mange år for eksempel med at store norske bedrifter må holde seg langt unna korrupsjon, og det er jo egentlig et bilde på noe av det samme, altså at man tar et større samfunnsansvar når man er ute og representert ute som et eksempel. Når det gjelder spørsmålet om på en måte, hvordan tenker nytt og nye partner og så videre, så var jeg litt inne på det i sted, men jeg tror at vi har en god del å hente på også å tenke på hvilke metoder vi skal bruke for å oppnå største resultater når det gjelder menneskerettigheter. Og erkjenne at det ikke er one size fits all. Jeg er veldig enig med det Espen sa, at liksom, form betyr mye. Og jeg var også litt inne på det at ikke sant, det kan noen ganger så fungerer det høylytte veldig bra, andre ganger fungerer det overhovedet ikke å gjøre situasjonene verre. Og det vil være helt avhengig av land, av kontekst, av hvilken situasjon det er snakk om, hvilke rettigheter er det snakk om. Og dette jobber vi veldig tett med MR-organisasjonene på også, for å være med på en måte kalibrere hva vil fungere, og hva gjør ikke skade. For det er også en ganske vesentlig del av norsk utenrikspolitikk, altså do no harm. Du skal ikke gjøre en situasjon verre enn den er, i din egen jakt på å oppnå mål. Så til Bjørns poeng om bredde, og, for du har helt rett i at vi har jo en bredde som er betydelig større enn utenriksdepartementet. Jeg sa det i går på Arena-forelesningen at europapolitikken den er jo vel så mye innenrikspolitikk som utenrikspolitikk, og det er egentlig et bilde på nettopp det poenget at det er veldig mange flere aktører som også bidrar. Ja, vi skal ha bredde, men vi må også tørre å prioritere, vi må tørre å være smalere når det er nødvendig for å ivareta interessene våre, som jo er utgangspunktet for meldingen, hvordan vi ivaretar norske interesser i en multilateral verden. Men vi må også tørre å si at av og til så er ikke aktivitet det samme som effektivitet. Som kanskje noen har lagt merke til, så har vi den nye EU-strategien vendt oss litt bort fra diskusjonen om aktiv europapolitikk. Det tror jeg alle er enige at vi skal ha. Og heller over til effektiv europapolitikk. Hva er det som gir effekt? Fordi det holder ikke bare å være til stede på alle arenaer for Norge. Vi må få noe ut av det. Vi må ha en tanke med hvorfor vi gjør det. Og hvorfor vi bruker ressursene våre akkurat der. Så når vi for eksempel, de to eksemplene jeg nevnte i stad, Sikkerhetsrådet og Havpanelet, som bare er for så vidt to av mange eksempler, så er jo det området der vi bestemmer oss for å gå inn med ekstra ressurser, ikke bare økonomisk, men menneskelig. Fordi hvis den diskusjonen som nå går mange steder globalt, om at det enten gjelder bare vern av havområder, eller bare utnytting og vekst, så vil Norge tape på det. Det vi har vinnig på, det vi har bygd vår velferd på, det at vi får 2/3 av eksportinntektene våre fra hav- og kystbaserte næringer, det er fordi vi har klart å finne balansen mellom vekst og vern. Det har vi alle interesse av at vi gjør også fremover. Derfor engasjerer vi oss i denne debatten. Men det betyr samtidig at vi kanskje må la noe annet ligge litt. Ok, tusen takk.
møtet her i dag har på en måte vært en slags markering av åpningen av den prosessen å skrive meldinger. Slik jeg har forstått det, så vil den ferdige stortingsmeldingen foreligge en eller annen gang på våren, ja. Før neste sommerferie, ja. Og forut for kommunevalget. Da. Vi har hørt, mye om ambisjon og omfang her, og forhåpentligvis er teksten i og for seg håndterbar i omfang også. Tusen takk til alle sammen som har vært her for å bli innspill til en debatt, og jeg synes at det har vært mange gode innspill. Jeg tipper dere også, synes at dette har vært en ganske nyttig øvelse. Veldig. Og så vil nok denne diskusjonen fortsette i andre medier og i spaltene. Så tusen takk til alle, ikke minst tusen takk til Espen og til utenriksministeren for invitasjonen og deltakelsen. Tusen takk.